flere representanter fra både posisjon og opposisjon snakke om hvor mye penger det er bevilget over statsbudsjettet til kulturformål, og flere har også etterlyst mangfold. Jeg synes vi har blitt en fattig nasjon om det eneste uttrykket for mangfold er postene på statsbudsjettet. Men skal jeg være helt ærlig, så ønsker jeg meg flere ingeniører enn kunstnere. Fordi selv om kunst på veggen på sykehjemmet når jeg havner der sikkert beriker meg, så må noen fortsatt ha bygget den veggen og betalt for at jeg kan være der. Det gjøres ikke via subsidierte næringer, det gjøres via næringer som lever av egne inntekter og gjennom skatt finansierer velferdsstaten. Men når vi først da snakker om mangfold, så får jeg lyst til å si noe om NRK. For NRK har dobbelt så mange ansatte som sine fem direkte konkurrenter til sammen. NRK har en eier som begrenser premissene for konkurrentenes handlingsrom. Og med sine 5 milliarder lisenskroner befinner NRK seg i en helt annen finansiell situasjon enn sine privateide, konkurranseutsatte medier. Lokale eller regionale nyhetsmedier har aldri kunnet konkurrere med de privilegiene som norsk pressepolitikk har unnt noen få. Og spørsmålet er om ikke disse privilegiene har svekket den lokale nyhetsproduksjonen mye mer enn pressestøtten noen gang har klart å veie opp. En diskusjon om mediepolitikk uten NRK i ligningen gir et skjevt bilde av mediesituasjonen i Norge. Og i tillegg så får noen det til å høre ut som om det norske folk vil stått helt uten gode redaksjonelle nyheter dersom støtte til papirproduksjon eller momsfritak forsvinner. Men hvis ikke 5 milliarder til den statlige allmennkringkasteren klarer å sørge for gode redaksjonelle nyheter i et land med 5 millioner innbyggere, hvem kan sørge for det da? Den statlige styringen av kringkasting er den største formen for statlig intervensjon i mediemarkedet. Derfor er NRKs rolle som allmennkringkaster den viktigste mediepolitiske og kanskje også kulturpolitiske debatten. Ikke pressestøtte, ikke momsnivå. Og når lisensbetalerne allerede har betalt for produksjonen, burde kanskje NRKs arkiv være fritt tilgjengelig for gjenbruk? Burde NRK få sterkere begrensninger slik at de ikke kan kjøpe de samme seriene som de kommersielle kanalene må bruke hardt opptjente penger på? Burde vi legge klare rammer for NRKs nettvirksomhet og kreve, slik som Olav Anders Øvrebø gjorde i Aftenposten i går, at NRKs nettredaksjon skal utvide offentligheten ved noe så enkelt som å lenke til kilder og andre nettsteder i stedet for å produsere alt innhold selv? Vi vet også at når en institusjon med 5 milliarder i gratis inntekter går inn i potensielt kommersielt interessante prosjekter som trafikkportalen dit.no, så trekker andre aktører seg unna. Få kan konkurrere med 5 milliarder i forsprang. Hva gjør det med mangfold? President, med dette ønsker jeg å legge vekt på at kultur og mangfold ikke er ensbetydende med bevilgningene på statsbudsjettet, og ikke minst at bevilgninger faktisk kan være til hinder for mangfold. Jeg tror regjeringens prioriteringer i så måte er gode, men at det gjerne kunne vært tøffere.